Hei, da tar vi en ny episode. Og denne gangen så er det noe som mangler bak her. Og det er lastekroken. Eller hengefest om du vil. Det hadde på den andre Ioniken 2017. Den har jeg tatt av, så den ligger her. Jeg prøvde å selge Ioniken 2017 med kroken på. Det var det ingen som ville betale for, så da tok jeg den av. Så nå er den klar til å montere seg. Det starter da med å tømme ut litt bak I bagasjerommet. Da skal jeg montere dette ledningsnettet I bilen. Og da har vi nå fått gjort klart. Vi må inn bak her for å få tak I kontakten til lyset og jordingspunkt. Og så skal vi legge den kontrollboksen bak her og koble den også inn. Det veldig enkelt. Vi kobler, skal vi se om vi klarer å få det på film. Vi kobler fra kontakten og setter imellom. Skal prøve å få vist det på film. Først må jeg løsne denne for å komme til kontakten bak og et jordingspunkt. Da tar vi den litt ned. Da skal denne kobles imellom inne på lampa. Så vi klarer å få det på film, men loppekontakten jo her. Så det et jordingspunkt her, som ble brukt til å feste. Da det de jordingsledningene her som skal på.
Så stripser vi litt fast. Så ser det da ut. Jeg har koblet meg på her. Koblet mellom originalkontakten. Satt på jordringa. Sånn, da kan vi montere tilbake igjen høyttaler. Subkasse. Kan jo også nevne at jeg har da trekt allerede 12 volt pluss bakover. Så det stripset fast her og klart der borte. Det trekt da fra den egne kursen som jeg har trekt inn under rattet, som jeg kan linke til, som jeg har i en annen video. Så det bare trekt kabelen videre bakover og bak hit, som jeg skal vise etterpå. Da jeg satt på igjen høytaleren. Jeg kan jo vise her har jeg koblet inn ledninger for ekstra, eller ekstra, for 12 volts inntak. Det mangler jo i disse bilene, så det montert da inn i den boksen der som vel en avstiver. Her ligger en annen ledning, den her ledningen. Det lys som kommer etter hvert i luka over bagasjerommet. Så jeg strekte da 12 volt til bagasjerommet her for sigaretttenner uttak, eller strømuttak kan man kalle det. Og så trekte samtidig den svarte her, som pluss, som skal brukes til den her. Den skal jeg da bruke til hengefestet. Den skal da kobles inn her etterpå. Så. Da kan jeg fortsette å sette sammen igjen venstre side. Da jeg ferdig der. Viktig å sette inn igjen snora. Så man har den dagen man trenger den. Da det høyre side som skal inn. Da skal den inn på lampa. Denne ledningen var løs, og den var løs når jeg tok det fra på den andre bilen. Så det er selvfølgelig en emne, som du sikkert forstod. Jeg har akkurat koblet dette fra en 2017-modell, så jeg monterer den nå på samme måte. Og så skal plussen inn der. Og så skal den delen her, den skal da trekkes ned til selve hengefestet. Kontakten til hengefestet skal ned i det hølet som jeg har åpnet der. Nå tok jeg proppen ut, så den datt ned på den der beskyttelsesplata under. Så
den tar jeg tak i etterpå, skal jeg montere den på 17-målen, slik at det blir tett der borte. Sånn, da skal jeg gjøre tilsvarende på denne siden. Jeg ser, får det med meg på film her, men jeg tar da ut kontakten til originalt og kobler i mellom. Sånn, da den tilkoblet med pluss der. Så da skal vi prøve å få stripsa den fast baki her. Längre strips. Da har jeg fått stripsa koblings- eller styringen til å henge fast der. Så da den på plass igjen. Og jeg har tatt ledningen ned her. Jeg skal få på den koppen. Jeg tror det enklest å ta den fra undersiden, så det skal jeg ta etterpå. Videre. Neste steg, det blir å løfte bilen opp og sette den på de bukkene. Slik at vi kan få litt bedre plass å jobbe.
Sånn. Da skal vi ta av det dekselet under. Den festet med en hel druss med disse klipsene her, hvis vi får fokus. Ja. Men vi må da ta av alle klipsene og ta av. Sånn, da dekselene av. Alle disse tre er det da skåret litt i for å få plass til hengefeste. Så da velger jeg enkelt og greit å bytte. Jeg setter det. Det er vanskelig å få filmet mens jeg jobber, men da har jeg fått på den første blanketten. Skrudd opp i her, det er skruhull og alt klart. Og en skru på den siden. Den her er ikke plass til, så den måtte feste med strips. Jeg har ikke strammet strips enda, men det er på samme måten det var gjort på 2017-modell av merkeforhandler. De hadde også festet. Der ser du originalskruen. Der. Her ser du originalskruen. Så når den braketten står på, så er det ikke plass til å feste den. Så jeg skal stramme på stripset. Så sitter det nok det greit. Før jeg setter på nå, så kan jeg vise... Sånn. Før jeg skrur blanketten fast, så kan jeg også vise her. At her er det hull. Klare. Og samme der. Så da skal jeg sette på den, og så må jeg også få på...
den også. Der. Og få på den tetning pakningen rundt kabelen. Da skal jeg prøve å få til det. Sånn, da fikk jeg den på. Måtte bruke litt såpe og et lite flatt skrujern, så fikk jeg lirka det inn. Så da den på. Da det branketten her som neste. Så prøve å filme den. Da brankettene fast. Jeg kan jo vise kjapt her at dekslene kappa I. For å gjøre plass. Og sammen med det dekslet her. For min del så ble det enkelt og greit. Vi bytter deksel mellom bilene. Sånn at 2017-modellen har hele deksler, siden den nå ikke har lastekrok. Da står vi igjen med, eller står igjen, neste steg da å feste fast selve kroken. Det kan hende. De klipsene her, eller festene, for å kalle det det her, de må av. Skruen på baksiden der. Samtidig så ser jeg jo at støtfangeren hadde vært godt å komme litt ut. Så da tenker jeg at vi løsner litt på støtfangeren og ser om det hjelper.
av da, det er baklykta. Jeg skal bare dras ut. Sånn, det ikke så lett. Da er de ute. Så da prøver vi på nytt. Sånn. Da har jeg prøvd å henge den opp. Men de festene her, som er skrudd av de
plankettene fra. Samme her. Der har vi en blankett. Og den siste der. Når jeg løfter den opp, så stopper de i disse blankettene. Så jeg sjekket på den 2017-modellen, og på 2017-modellen så er de skjært bort. Så da må vi gjøre det samme her. Sånn, da har vi tatt av de tre brankettene og kappet av festene til de. Her ser du, vi kappet bort der, og kappet bort der. Så da. Sånn, da har jeg festet fast igjen alle ledningene på kontakten. Nå skal jeg ta og montere den fast. Jeg tar og sprayer på litt sånn kontaktspray for å hindre korrosjon. Sånn, da skal jeg prøve å vise sluttresultatet. Da har jeg festet på ene siden her, få den i fokus. Og så har jeg sikkert vist det i sted, og jeg fikk festet den kontakten til laderen. Fast igjen der. Jeg har festet fast igjen strøm. Kroken er på plass. Stripsa. Og akkurat det samme på andre siden. Så nå. Det var et godt bilde av det, men du ser det skjært ut av plasten. For å få plass til blanketten. Der er blanketten, eller deksle, det er da skjært ut for å få plass til festet. Så festet fast det store dekslet der, så er vi ferdig.
Da det på plass. Så da vi ferdig. Fått på dekselet. Og alt på stell. Tok jo ja, med demontering og montering mellom 6 og 8 timer. Vil jeg tro, sånn cirka. Det tok før jeg var ferdig. Men da, vil jeg bare si takk for at du så på. Og abonner gjerne.